Når Anders Reitan var cirka 14 år, så kom det en spillmann av åren som de kallet for Dølguten. Han hette for egentlig for Jakob Lom, eller Loms Jakob. Og for omkring i bygdene i Rørosdistriktet og spilte. Og opp med Anders Reitan og familien der, så heftet han i hele 14 dager. Og at en Anders Reitan lærte mye til Loms Jakob den gangen, det kan vi nesten forstå til alle lekene som felles da for Gudbrandsdalen og åren. Blant annet den leken her, den også som springlek i Gudbrandsdalen, men her som pols etter Anders Reitan.